Ja, Inge. Da er sesongen 2017 over. Ja. Og din foreløpig, din karriere er i hvert fall over også. Ja. Men du skal ikke legge sko på da. Men vi skal jo trøve tilbake Stabæk-kampen. Det ble et tap 5-2. Men hva tenker du om kampen? Nå kan vi ha fått en god avstand litt nå. Det var en tøff kamp. Vi hang med i første omgang. Da synes jeg vi var ganske jevn. Og så sprakk det andre. Ja. Så det er ikke noe god slutt på sesongen, men ja. Ja. Hva synes du om egen spille og spille sånt mot Stabæk da? Jeg var litt lite involvert. Bedre i første og kanskje på slutten av andre, men ja. Ja, ikke det beste jeg har gjort i år, nei. Nå skal du ta av turen til Lillestrømmen din tur. Hvordan blir det? Det blir kjempespennende. Det blir noe helt nytt og nytt opplegg i oppkjøringen, og ja, det blir veldig spennende. Hvordan blir det å forlate Øen Arena og jentene her og Thomas og gjengen? Ja, det er det som er tøffest, å forlate folk man har vært sammen i 4 år og blitt glad i. Og, ja. Ja, så det blir kjempetøft. Det er jo som en liten familie, så å si. Det er den familien. Ja. Men da sier jeg lykke til i LSK, sånn at du får intervjuet inn i. Takk for det.